President, et lite tankekors. Hva hadde Arbeiderpartiet hatt å beite på hvis det ikke hadde vært disse rike og denne formuesskatten? Det hadde vært lite, tror jeg. Men la det ligge. Jeg tar opp hansken til parlamentarisk leder i Arbeiderpartiet Støre, som han forlot fra salerstolen. Tre år med Høyre og Fremskrittspartiet i regjering er nok. Vel, president, i dag var et kvarter med Støre nok. Hans innlegg var oppsiktsvekkende preget av et politisk hukommelsestap. Støre sa, regjeringen bruker tre år på plan for forsvaret og skyver på problemene for Hæren. President, det var Arbeiderpartiet som skyver på problemene for Hæren. I 2009 sa Stoltenberg at forsvaret strutter av sunnhet og omstillingen er så godt som gjennomført. Eia være i det. Høyre lukta lunta allerede i opposisjon at tingenes tilstand i forsvaret ikke var så god, og det gikk troll i ord når vi kom inn i regjeringskontorene og fikk forskyva forsvarssjefen sitt militærfaglige råd og en ekstern utredning om situasjonen i forsvaret. Det strutta ikke av sunnhet. Det glansbildet som Arbeiderpartiet hadde tegnet, hadde ingenting med realitetene å gjøre. Forsvar av vårt territorium og suverenitetshevdelse er statens viktigste rolle. Regjeringen løfter og prioriterer forsvars- og beredskapspolitikken. Politiet er styrket med 3 milliarder inntil statsbudsjettet for 2017 er lagt fram. Det blir 1000 nye politifolk, og det kommer mer i statsbudsjettet for 2017. Regjeringen vil gjenreise landets forsvarsevne, gjerne sammen med Arbeiderpartiet, president. Men da må Arbeiderpartiet og Støre vise noe mer med substans i enn parlamentarisk leder i Arbeiderpartiet gjorde i dag. Forsvaret er landets forsikring. Regjeringen i sin langtidsplan foreslår nå at Forsvaret skal tilføres 160 milliarder kroner mer over 20 år enn det som lå og ligger i Arbeiderpartiet sine forsvarspolitiske planer. Det er helt nødvendig. Årevis med etterslep og en omskiftelig sikkerhetspolitisk situasjon tilsier at vi må beskikke våre bo på en bedre måte enn vi har gjort til i dag. Samtlige forsvarsgrener skal styrkes, og landets samlede beredskapsressurser skal utnyttes på en bedre måte. President, Arbeiderpartiet utnyttet dessverre ikke det økonomiske handlingsrommet som Arbeiderpartiet hadde i 8 år til å styrke forsvaret. Nå er det ingen vei utenom. Regjeringen tar ansvar og vil løfte forsvaret slik at vårt vern av landet er godt nok og staten ivaretar sin primæroppgave. Takk.